Dirigenta Jonas, kjære partivenner. Takk Jonas for en meget inspirerende og god åpningstale i går. Og Bjørnar, du er heil ved. Jonas, du nevnte i talen din i går at Norge har verdens nest lengste kystlinje. Det her er en kyst som har gitt landet vårt uante ressurser, og som i fremtiden vil gjøre det om vi forvalter dem rett. I havstrategien fra 2017 så står det «Vi vet ikke alt om fremtiden, men det som er sikkert er at havet vil, være en sentral bidragsyter for fremtidig velstand og vekst. Og skal vi som parti og som land lykkes med de omstillingsplanene vi har innenfor havvind og grønnere skipsfart, skal vi utnytte havet til fremtidig velstand og vekst, så må vi også sørge for at prioriteringene i NTP henger i lag med det. Når jeg treffer mine ordførerkollegaer langs kysten av Norge, så er det klare forventninger om en aktiv næringspolitikk som blir understøttet av en aktiv samferdselspolitikk. I føringene for arbeidet med NTP for 2025-2036 har regjeringen beholdt den historiske fordelingen mellom de ulike formålene. Dette gjør meg urolig. Kyst- og sjøtransport får i dag kun 3% av midlene i NTP. Dette må vi styrke. Næringstransporten langs kysten starter i dag veldig ofte på en dårlig fylkesvei, og sjøtransporten lider av manglende investeringer i farled og havneinfrastruktur. Bare hør med Sigurd i Lebesby. Mangelfulle støtteordninger gjør også at flytting av gods fra landvei og til sjøvei ikke lar seg gjennomføre i praksis. Kjære landsmøte, vi har nå en mulighet til å bidra til en historisk omstilling i norsk energi- og næringspolitikk gjennom å utnytte de mulighetene havet og fastlandsindustrien gir oss. Skal vi lykkes med dette, så må vi også prioritere det i rulleringen av NTP. Kjære landsmøte, verdens nest lengste kyst trenger Arbeiderpartiet. Vi trenger kysten. Takk for meg.